Hvert år følger vi Tour de France-løpere på dens magiske ferd gjennom det fantastiske franske landskapet på jakt etter de aller beste kulturelle høydepunktene. Mat, vin, historiske perler og øyeblikk av eksepsjonell kulturkvalitet. Bønn, stillhet og meditasjon. Dette er det nærmeste vi som ikke er munker kommer. Dette er det mest hjemsøkte stedet i hele Frankrike. Vi har vært på bånd av vinsjøer, på de høyeste fjell, smakt vin i verdensklasse og sett lavendelen blomstre i Provence. Vi har lekt oss med de lekkeste råvarene og brygget vårt eget øl. Og vi har nytt det gode livet. Og nå, når innsjøen tappes for vann, kommer gamle spøkelser tilbake. Og under her skal han ligge altså, trollmannen Merlin, fremdeles i livet. 1000 franske soldater er på vei mot en grusom skjebne i dette toget. Beist av enorme dimensjoner. Kunnskap, vitenskap og eventyr. Bli med når touren starter på TV 2 4. juli.